Her er et Google-dokument. Og hvis jeg skulle samhandle med noen her, så kunne jeg delt dokumentet, og vi kunne hatt en chat nedover her. Skriftlig chat. Men jeg syns det er bedre at vi bruker tiden på å skrive inn i dokumentet, og heller kunne hatt videovinduer her med de vi samhandlet med. Det kan man fint gjøre med den norske videokonferanseløsningen Appear.in. Jeg kopierer da lenka til dokumentet, går inn i Appear.in. Der har jeg allerede fått låne et rom av daglig leder i Appear.in, som heter Ingrid Ødegård. Og nederst her så tester de ut hvordan man her kan åpne et Google-dokument inne i Appear.in. Jeg limer inn lenka, klikker åpen, og vips, så er jeg inne i dokumentet igjen. Jeg ser at jeg allerede er inne der i det andre dokumentet. Og hvis jeg nå skal invitere flere, så kan jeg bare her kopiere lenka og sende den på e-post eller chat til andre deltakerne. Og de vil da få opp sine videovinduer her på høyresiden. Det syns jeg virker forlokkende, og kanskje det er noe vi bør se nærmere på i Viken fylkeskommune.